synes at det er de som bodde her skulle ha det litt kjekt og ha noe å se på, noe å kose med. Det litt kjedelig av og til. Så de synes dette her stor stas at vi har fått katter. Kan du ha det katt, jo? Kan jeg ikke, hun bare vandre med store gamle katter. Hun har litt vilje til oss, ser du? Nå har hun måttet leide til å ha det, skal du si. Bare positive reaksjoner fra de som bor her, pårørende, bygde folk, er det unger som kjøper på besøk for å se dem. Så det er bare positivt. Men du sitter nå stille, du enda. Ja, da, du sitter nå stille enda. Og nå skal du bo her med oss, oppa. Ja, da hoppa jeg.